Ok, nå har vi pratet en del om å kartlegge naturtyper, men jeg vet at det en del som lurer på hvorfor kartlegger vi ikke bare artene direkte? Ikke det mye smartere å gå og kartlegge den orkideen der, I stedet for naturtype? Ja, jeg vil si at det kanskje smart å gjøre begge deler, og det vel det som skjer ofte også, at man gjør begge deler da, men grunnen til at det lurt å kartlegge naturtypene at det på mange måter litt enklere kartlegging. Altså, å kartlegge arter på mange måter du trenger spesialopplæring. Altså, det tar veldig lang tid for eksempel å bli god I sopp, eller bli god I insekter, eller bli god I en eller annen spesiell artsgruppe. Så vi har mangel på folk I Norge til å gjøre den type kartlegging. Og så det jo veldig mange avhengigheter, sånn som sopp da, for eksempel, kan kanskje bare kartlegges I utvalgte deler av året. Ja, den popper opp litt når de føler, ja. når de føler det godt for det. Det blir på en måte litt snaut da, hvis alle kartleggerne må vente til 1. september med å kartlegge, og så har de 2 uker på seg I soppsesongen på å kartlegge. Du ser dem jo ikke ute I mai, men det klart med 325 000 kvadratkilometer og veldig stor utbyggingstakt på naturen I Norge, så vi nødt til å ha flere folk ute gjennom hele sesongen. Så det ikke så tidsavhengig, og så det jo heller ikke sånn at alle artene til stede overalt hele tiden. Det mange fugler som bare til stede I enkelte naturtyper I enkelte deler av året. Hvis du tenker på salamander og sånn, så de kanskje I en dam ett år, og så de I neste dammen året etter. Og da det mye sikrere å kartlegge dammen enn akkurat hvor salamanderen det ene året du ute og kartlegger. Så jeg tror det veldig mange fordeler med å få kartlagt den grunnleggende økologien. Og så kan man kartlegge arter I tillegg, og særlig hvis man knytter de artene til det miljøet de lever I, eller den naturtypen de lever I. Og det vil man jo få bedre databaser på etter hvert, og da kan vi gjøre koblingen sterkere. Men som sagt, skal vi ha ut en 150-200 kartlegger I året, så mange spesialister har vi ikke. Og vi trenger framdrift, vi trenger å kartlegge trua natur. Og da må vi nok opp på naturtypenivå for å få god nok framdrift. Og så det et mer stabilt kartverk da. Det mange arter som oppe I korte perioder, enkelte områder, og året etter så ser du ingenting av dem I det området. Da de kanskje et annet sted. Og det klart, det å ha kart som kan brukes over flere sesonger og mer grunnleggende, da, det bra. Og der naturtypekartene mye mer stabile og varige.